takk, kjære FBU-ere, kjære unge politikere, kjære, hva skal jeg si? Kanskje fremtidens regjeringsmedlemmer? Det kan hende. Takk for anledningen til å komme og snakke til dere. Jeg synes noe av det som jeg synes er mest inspirerende er faktisk å komme og møte unge, engasjerte politikere. Fordi dere har ikke sperrer på samme måte som litt eldre etablerte politikere har. Vi blir veldig fort i stand til å se utfordringene, problemene, begrensningene, mens dere alltid evner å se mulighetene der vi ser problemer. Og det er jo møte mellom de etablerte politikerne og de unge dynamiske pådriverne som veldig ofte er med på å utvikle ny politikk. Var det én ting Fremskrittspartiet kommer til å trenge i tiden fremover, så er det å utvikle ny politikk. Og det er rett og slett fordi vi gjennomfører nå, så å si, hele partiprogrammet vårt ved å sitte i regjering. Jeg har vært med i Fremskrittspartiet i veldig, veldig mange år. Og vi har hatt programbehandling på programbehandling, hvor veldig mye arbeid har handlet om å pynte litt på det som allerede står der, fordi vi ikke har fått gjennomført det enda. Men nå er situasjonen en ganske annen, fordi veldig mye av det som står i vårt partiprogram for denne stortingsperioden er gjennomført eller i ferd med å bli det. Og det betyr at neste programperiode kommer til å handle om å utvikle helt ny politikk, nye løsninger på nye utfordringer, nye samfunnsproblemer, fremtiden vår. Og det kan dere være med på. Være med på å gi oss gode råd på hva som kommer til å bli de nye utfordringene. Og det er utrolig gøy, og det håper jeg dere engasjerer dere i. Så er det jo også sånn at veldig mange av dem som i dag er en del av regjeringsapparatet, har bakgrunnen sin i FPU. Jeg er helt sikker på at Atle kan gi dere en gjennomgang av det, men mange av dem som i dag er statssekretære, politiske rådgivere, til og med statsråder, har fartstid, bakgrunn, erfaring fra FPU. Og det er fordi FPU er flinke til å utvikle talenter. De er flinke til å se unge mennesker som har spesielle egenskaper som kommer til å egne seg i politikken. Men jeg har ett råd til dere alle sammen. Selv om dere blir kjempebitt av politikkbasillen, så gå aldri bort fra å gjennomføre utdanningen deres. For den kommer dere til å ha glede av hele livet. Politikk kan være et blaff av interesse, kan være noe dere ønsker å gjøre en kort periode av livet. Uansett, langt eller kort, ta utdanning og gjør den ferdig. Og det er et sånt symptom i vårt samfunn. Vi kommer til å møte masse utfordringer fremover nå i arbeidslivet, fordi det endrer seg dramatisk. Det å være ufaglært kommer til å bli en kjempeutfordring for veldig, veldig mange mennesker i Norge. Vi har et veldig spesialisert arbeidsliv. Vi lever i et høykostland, som gjør at det å ikke ha utdanning kommer til å antagelig være en av de største utfordringene for folk i tiden som ligger foran oss. Men det er også den største utfordringen som regjeringen nå står foran. Det er å håndtere den ganske store endringen som nå skjer i norsk økonomi. Vi har jo gjennom historien og gjennom tidene opplevd at det har kommet midlertidige endringer som vi har måttet løse med virkemidler og tiltak og så videre. Men det som nå skjer er litt annerledes. Det at oljeindustrien endrer seg, gjør at færre mennesker kommer til å jobbe der i fremtiden. Industrien blir ikke borte. Vi kommer til å leve av olje- og gassinntekter i ganske mange tiår fremover. Men det kommer til å jobbe færre mennesker der. Og da betyr det at mange av de som jobber i den næringen i dag, skal ikke tilbake dit. Da er ikke svaret på de utfordringene vi nå står i, den gammeldagse tilnærmingen som Arbeiderpartiet har, hvor de sier at bare lag permitteringsregler, så ordner det seg. Jeg vet kanskje ikke om dere vet hva det er, men det betyr i realiteten at man fortsatt kan være ansatt i bedriften uten å jobbe der, og så betaler staten lønnen din i en periode. Det er i realiteten det permitteringsregler handler om. Men da forutsetter man at man skal forbli i bedriften, bare på en måte oljeprisen blir litt høyere igjen. Og sannheten er at det kommer ikke til å skje. Sannheten er at det skal bli færre ansatte i denne sektoren, og da må arbeidsplassene skapes et annet sted.
Og da må vi lete etter andre løsninger og andre virkemidler for å få det til. Og det det som omstillingen som vi snakker om hele tiden. Hele norsk økonomi må omstille seg. Vi må sørge for at det skapes vekst andre steder. Vi må sørge for at det vokser opp nye næringer, nye bedrifter, nye muligheter i andre deler av økonomien vår. Og vi har egentlig fantastiske forutsetninger for å få det til. Både fordi vi har en høyt utdannet befolkning, og fordi vi langt fremme når det gjelder å anvende ny teknologi. Vi og vi også, har gjennom historien sett, at den teknologiutviklingen som har skjedd gjennom olje- og gassindustrien, overførbar til andre deler av norsk næringsliv. Skal vi ta noen eksempler på det? Jeg bare besøkte en... Den var det nå da, men jeg tror den har vokst litt siden den gang, men en relativt liten bedrift i Stavanger som heter Zaptec. Da de etablerte seg, så hadde de utviklet en teknologi hvor hele poenget var at de skulle forbedre borreteknologien i Nordsjøen. Men så så de at dette jo ikke noen fremtid, fordi prisene stupte og markedsmulighetene ble mindre. Men så så de at akkurat den teknologien de hadde utviklet, den var overførbar til andre ting. Hva var det de gjorde? Jo, med hjelp av små justeringer så ble akkurat den samme duppedingsen anvendbar som ladeteknologi til elbiler. I løpet av kort tid så fikk denne bedriften en ganske omfattende kontrakt med Renault, som gjør at de nå ikke bare kan produsere dette for det norske markedet, men etter hvert også på det globale markedet, etter hvert som omsetningen av elbiler også øker andre steder. Norge jo et avansert brukerland for elbiler enn så lenge, men andre land kommer til å komme etter. Men så fant de ut, og dette jo enda mer spennende, og det jo sånn som jeg tror unge mennesker klarer å se, i motsetning til kanskje litt voksne, fordi veldig ofte når jeg forteller denne historien, så ser jeg utover forsamlingen og så sier sånn, ja. Men det de har funnet ut, at den samme teknologien altså anvendbar på Mars. Ja, det der. Du var den eneste som lo, altså du en av de eldste i forsamlingen. Ja. Ja, du ler enda. Poenget at det altså mange investormiljøer ute i verden som mener at man på et eller annet tidspunkt i fremtiden finner metoder for å reise raskere til Mars og utvikle produksjon. Man kan altså hente ut ulike mineraler, produkter fra Mars, som kan være anvendbare også her. Det hjelper at den ene teknologien utviklet av en liten gründerbedrift i Stavanger. Spennende. Men litt den samme holdningen som liksom latteren din, henger deg ut av, du tåler det. Hadde man 40 år tilbake i tid i Norge når vi begynte å snakke om oljeventyret? Mange som ikke trodde at det kom til å bli noe. Mange som ikke trodde at vi hadde noe å hente på det. Mange som lo av det. Men det tok fart, fordi det var noen som ville det. For det var noen som investerte pengene sine i det. Og for noen som så mulighetene i det. Og det egentlig det handler om nå. Det handler om å tørre. Og vi trenger flere som realiserer de gode ideene som de har. Som tør å gründe. Som tør å starte opp sin egen bedrift. Som tør å realisere den ideen de går med. Og da vi jo midt inne i mye av det som nå skjer gjennom delingsøkonomien. Jeg har i dag invitert alle ungdomspartiene til et møte med finansministeren i Finansdepartementet om kort tid. Grunnen til at jeg gjør det fordi jeg mener at ungdomspartiene de fremste til å gi oss svar på de utfordringene vi møter med delingsøkonomien. Både fordi dere de fremste brukerne av tjenestene som kommer gjennom delingsøkonomien. Uber, Airbnb, alle disse tjenestene fordi det finnes brukere av dem. Og det fordi dere vokser opp med den teknologiske utviklingen i mye større grad enn min generasjon gjorde. Dere lever i den, dere har levd med den, dere født med den. Og dere flittige brukere av digitale plattformer. Og nettopp fordi dere gode brukere av det, så dere antagelig også de som kommer til å utvikle flere av den type bedrifter i fremtiden. Fordi dere tenker annerledes. Dere tenker utenfor boksen. Og vi kommer til å få masse av den type bedrifter fremover. Masse. Det jeg helt sikker på.
Og da kan myndighetene velge to veier inn I det. Vi kan si, dette liker vi ikke. Vi liker ikke disse bedriftene. Så vi skal gjøre det vanskelig for dem. Veldig dumt. Eller vi kan si at de kommer til å være der enten vi liker dem eller ei. Da må vi sørge for at vi har gode regulerte markedsplasser som gjør at vi også får skatteinntekter fra de bedriftene. Da det én ting vi kommer til å trenge fremover, så det flere lønnsomme bedrifter som betaler skatt. Jeg ikke for at bedrifter skal betale for mye skatt. Men jeg for at alle bedrifter skal være en del av det samme regelverket, og at ingen skal kunne undra seg det, fordi de ikke liker det. For hvis vi ikke har nok bedrifter som betaler skatt, så har vi heller ikke råd til å finansiere velferdssamfunnet vårt. Forutsetningen for at vi skal kunne ha trygge velferdsordninger, det at vi finansierer dem. Da må bedriftene betale skatt. Og da må vi finne egnede måter å regulere det på. Og I dagens situasjon så faller mange av disse bedriftene helt på utsiden av de tradisjonelle reguleringene som vi har I samfunnet. Det vi nødt til å gjøre noe med. Derfor har jeg invitert alle partilederne, ungdomspartilederne, for å høre, få innspill og synspunkter på hvordan vi skal kunne håndtere dette fremover. Kjempespennende. Det åpner store muligheter I en tid hvor omstilling en utfordring. Men vi har sett dette før I historien, sant? På slutten av 1800-tallet, industriell revolusjon, så reiste arbeiderne bust, fordi noen hadde funnet opp det som da ble kalt for Spinning Jenny. Har du hørt om Spinning Jenny? Ja. Man var redd fordi man trodde at Spinning Jenny Altså den industrielle revolusjonen, den teknologiske utviklingen som skjedde da, kom til å skape færre arbeidsplasser og ikke flere. Man trodde at fordi maskinene gjorde sitt inntog I fabrikklokalene, så ble man overflødig selv. Sannheten var at det ble flere arbeidsplasser av det. Fordi det ble mer lønnsomt. Man kunne ta større investeringer, flere investeringer, man kunne utvide. Man kunne utvide produksjonen sin, man kunne selge til flere land, ergo kunne man også ansette flere for å gjøre andre typer tilpasninger rundt maskinene som, ja, tok noen arbeidsplasser, men de skapte mange flere. I går var jeg og besøkte skatteetaten, og det tenkte jeg, aha, kjempespennende. Men noe av det første jeg gjorde som finansminister var å sette I gang noen reformer for å effektivisere deler av byråkratiet. Jeg ville effektivisere skatteetaten, jeg ville effektivisere tolletaten. Og en av de tingene jeg gjorde var at jeg sa at her må det jo være mulig å smelte de to etatene sammen, sånn at vi henter ut noen synergier og kan jobbe smartere. Nå den reformen på plass. Og jeg bare møtte mange av disse medarbeiderne I går, som hadde vært tidligere jobbet I tolletaten, og som nå jobber I skatteetaten. Og den ene dama jeg møtte der, hun sa, egentlig så liker jeg deg ikke. Fordi at før så jobbet jeg med arveavgift. Men den har jo du fjernet. Og det litt spinning, Jenny. Fordi når jeg fjernet arveavgiften, så fjernet jeg jo egentlig grunnlaget for jobben hennes. For det var, hun hadde jo ikke noen arveavgift å passe på lenger. Hun hadde ikke noen skattebetalere som skulle passe på at de betalte arveavgiften sin på riktig måte. Fordi den ble jo borte. Men så sa hun, men nå jobber jeg med moms, med merverdiavgift. Og den fjerner du ikke, vet du. Og det I grunn helt sant. Det en viktig inntektsgrunnlag for oss. Selv om vi kan gjøre endringer I regelverket for merverdiavgift, så kommer vi ikke til å ta det bort. Da innså hun I for seg at det var ikke noen grunn til å hate meg likevel. Fordi verden I endring, skattesystemet, avgiftssystemet I endring, og vi sørger for at det skal virke smartere og bedre. Og det egentlig den arbeidsoppgaven som vi jobber aller mest med I regjeringen. Det å bruke ressursene våre smartere. Og det en ting FPU har vært opptatt av, så det nettopp det. Gjøre staten enklere, gjøre staten mindre, men ikke nødvendigvis svekke tjenestene våre av den grunn. Og det fullt mulig å gjøre det. Vi trenger altså ikke å ha et like stort byråkrati I dag som vi hadde før. Særlig med den teknologiske utviklingen. For det gjør at vi kan jobbe smartere, enklere, med andre verktøy. Og da må vi også følge på med at vi reduserer byråkrati I stedet for å øke det. Men det en vanskelig jobb, men det noe av det viktigste arbeidet vi gjør fremover, fordi vi må bruke ressursene våre bedre.
men store, viktige oppgaver. Så står vi jo nå midt oppe igjen. Vi har liksom fått alle de vanskelige tingene oppe hverandre da, etter at vi kom i regjering. Når vi laget regjeringsplattformen og satte i gang, så var det en god del ting vi hadde tenkt å gjøre. Men vi hadde ikke da forutsett at oljeprisen skulle halvere seg og mer enn det. Og at det skulle gå med rekordfart, den nedtrappingen som nå skjer, og de omstillingsutfordringene som vi har, det hadde vi ikke forutsett. Vi hadde heller ikke forutsett at vi skulle få tidenes flyktningesituasjon, som er også betydelig, representerer en betydelig utfordring, ikke bare for oss, men for hele Europa. Vi må tilnærme oss dette med kløkt, både fordi vi har et ansvar for å hjelpe mennesker på flykt, på den ene siden, men på den andre siden så kan ikke Norge løse alle disse problemene alene, fordi vi er et lite land. Og da må vi finne en egnet måte å stramme dette inn på. En av de viktigste grunnene til at vi må stramme inn, er fordi det ellers kommer til å legge beslag på så stor del av budsjettet vårt, at det kommer til å utfordre velferdstjenestene våre, og det samfunnet som vi i dag lever i. Og det er utfordrende, og det er en av de viktigste oppgavene vi nå jobber med. Og derfor så er jeg veldig fornøyd med at vi gjorde endringer i regjeringen rett før jul, at Fremskrittspartiet nå har fått landets første innvandrings- og integreringsminister noensinne i historien. Det er jeg rett og slett veldig fornøyd med, og Sylvi Listhaug gjør en strålende jobb så langt. Det er mange viktige temaer vi jobber med. Jeg kunne stått her og snakket en evighet om alle de reformene vi gjennomfører på samferdselssektoren. Men jeg skal la meg forenkle det litt. Både gjennomfører vi nå for første gang i historien tidenes investeringsløft for samferdselssektoren, samtidig som vi har begynt arbeidet med å få ned vedlikeholdsetterslepet. Og det har vært forsømt i mange tiår. Og hvorfor er det viktig å drive med vedlikehold? Tenk selv, hvis dere har kjøpt dere et hus, så er det en fordel å holde huset ved like. Det er en fordel å tette taket før det faller av. Ikke sant? Det er en fordel å gjøre vedlikeholdsarbeid jevnlig, sånn at man tar vare på den eiendommen man har investert i. Hvis ikke, så blir det veldig dyrt på et senere tidspunkt. Og det har vært litt av det offentliges problem nå gjennom en god stund. Man har tatt nye investeringer, man har klippet snoren på nye prosjekter, men man har ikke vedlikeholdt. Den regningen blir større og større og større, og kommer til å representere en kjempeutfordring både for kommunen og for staten fremover, hvis vi ikke fortsetter å redusere vedlikeholdsetterslepet som vi nå gjør. Så har vi fått på plass en bompengereform. Vi etablerer et nytt veiselskap, hvor hele poenget er at vi skal ha mer konkurranse i byggingen av veier. Hittil så har jo Vegvesenet organisert dette alene, og det har vært, i den grad det har vært konkurranse, så har den vært begrenset. Fordi det er Vegvesenet som har tildelt kontrakter til ulike entreprenører. Nå får Vegvesenet konkurranse fra en annen aktør, og det kommer til å gjøre at vi får mer ut av de pengene som vi bruker på å bygge veier og jernbane i Norge. Veldig viktig. For det er noe veldig rart. Hvorfor er det dyrere å bygge veier i Norge enn i alle sammenlignbare land, selv om du altså korrigerer for at vi har høyere lønninger? Selv hvis du korrigerer for det, så er det dyrere. Og det må jo være fordi vi har organisert oss feil. Det er denne jobben, sant? Dere skal gjøre mer av. Dere skal stille alle de kritiske spørsmålene. Dere skal ikke bare akseptere de etablerte sannhetene. Og si at, ja, men fordi det er sånn, sånn har det alltid vært. Det er jo noe av den utfordringen mange av oss møtte da vi kom inn i regjering for første gang også. I møte med embedsverk og etablerte strukturer. Så sier de jo til deg, ikke sant, ja, men statsråd, det må være sånn, for sånn har det alltid vært. Men jeg aksepterer ikke det som premiss. Jeg har alltid sagt, hvorfor det? Det er greit at det har vært sånn i 30 år, men må det være sånn de neste 30 årene? Kan det hende at vi kan gjøre det på en annen måte? Kan det tenkes at vi kan organisere dette på en annen måte? Utfordre? Det kommer til å være FPU sin viktigste jobb. Utfordre meg! Utfordre resten av Fremskrittspartiet, utfordre de voksne etablerte politikerne og si, hvorfor det?
Hvorfor det? Man skal aldri akseptere svaret fordi det sånn. For det ikke et godt nok svar. Det ikke et godt nok svar. Vi jobber med... virkemidler, systemendringer på alle områder. Vi prøver oss på en kommunereform. Vi får nå se hvordan det går. Det jo sterk motvilje. Og det synes jeg rart. Dere kommer helt sikkert fra mange ulike deler av Norge. Noen av dere bor i store kommuner, noen bor i små. Men det vokst frem et sånt utrolig romantisk forhold til kommunegrenser. Og jeg synes det veldig spesielt, særlig fordi jeg bor i Oslo. Landets største by. Jeg helt uinteressert i hvor kommunegrensa går. Det jeg opptatt av, at jeg får de tjenestene jeg ønsker i hverdagen. Ikke sant? At kommunen organiserer hverdagen min på en god måte. At de brøyter snø når det faller snø, sånn at vi kommer oss frem på veien. At det barnehageplass til ungene i nabolaget når de har behov for det. At skolene gode. Ikke sant? Det det jeg bryr meg om som innbygger, ikke hvor kommunegrensa går. Og så jeg opptatt av en annen ting også, nemlig at vi ikke bruker unødvendig masse ressurser på å opprettholde en svær kommunestruktur som vi ikke trenger å ha. Dette selv om vi et geografisk langt land, så vi et lite land. Ikke sant? 5 millioner innbyggere. Hvorfor skal vi ha så mange kommuner? Og tror dere det mulig å gi like gode tjenester i en bitte liten kommune som i en stor? Det jo ikke mulig. Og en av grunnene til at det ikke mulig fordi du klarer ikke å utvikle gode fagmiljøer, for du klarer ikke å rekruttere folk. For du vil ikke jobbe som spesialist på feltet ditt hvis du ikke har noen kollegaer å jobbe sammen med. Og i en bitte liten kommune så har de kanskje ressurser til å ansette én. Mens i en stor kommune så kan du ha et miljø med 10, 15, 20, 30, 40 mennesker. Hvor du kan få faglige utfordringer å bryne deg på. Og tenk hva det gjør når du kan produsere tjeneste for en stor befolkning i stedet for et bitte lite antall. Da bruker du pengene smartere. Og det en av de viktigste grunnene til at vi skal gjennomføre en kommunereform. Du får bedre tjenester til innbyggerne til en billigere pris. Derfor skal vi gjøre det. Men det ikke lett. Det sterk motstand mot det. Fordi, igjen, det skal være sånn, for det har alltid vært sånn. Og jeg imot den tankegangen. Vi skal utfordre det, og dere skal fortsette med det. Det å være en mindretalsregjering ikke bare enkelt. Fordi vi hele tiden skal få sakene våre igjennom i Stortinget, og det blir mye tøffe, krevende forhandlinger av det. Men det bryner deg, for du må hele tiden tenke, hva den alternative løsningen på det jeg egentlig hadde tenkt å gjøre i møte med et storting som av og til vil ting på en annen måte enn deg selv. Men jeg vil mene at vi har fått det mye så langt, og vi kommer til å få det mer i de neste par årene. Og så vil jo stortingsvalget i 2017 fortelle oss om vi får fornyet tillit av velgerne eller om vi ikke gjør det. Men jeg mener at vi inne i en tid hvor det våre løsninger som gir de beste svarene på de utfordringene vi står i. Vi kan altså ikke møte de utfordringene vi nå står med gammeldagse løsninger. Og så langt så har våre konkurrenter i politikken, særlig anført av Arbeiderpartiet, bare svart med gårsdagens løsninger. Det ikke et godt svar. Vi må møte dette med morgendagens løsninger. Og da handler det om offensive regler for å skape nye bedrifter. Det handler om god skattepolitikk. Og det feil svar når vi skal ha flere investeringer i nye bedrifter og øke skattene. For da blir det ikke flere investeringer, da blir det færre. Derfor har vi lagt frem en skattereform hvor målet å redusere skatten og ikke øke det. Det feil svar å tvinge folk til å bli stående i bedrifter som skal bli mindre. Når du skal frigjøre den arbeidskraften til andre deler av norsk næringsliv. Nå har vi fått en fiskeriminister, Per Sandberg, som skaper utrolig mye interesse rundt en av de største vekstnæringene for Norge. Husk på det. Vi eksporterer fisk for ufattelig
ufattelige verdier. Og det et marked I kjempevekst. Og det kommer til å fortsette å vokse fordi verden kommer til å etterspørre mer mat. Vi har alle muligheter hvis vi klarer å utvikle og tenke nytt. Hvis vi også evner å produsere, også innenfor sjømatindustrien, altså oppdrettsnæringen, produkter som kanskje ikke nordmenn vil etterspørre, men som japanerne, kineserne, asiaterne ville etter. Et sånt produkt sjøpølse. Nordmenn spiser ikke sjøpølse, men vi kan produsere det, og vi kan eksportere det for milliarder av kroner hvert eneste år, hvis vi utvikler den type markedsplass. Igjen, se etter nye muligheter, men da må vi også stimulere til at det investeres penger I det. Nye arbeidsplasser, nye næringer, nye muligheter. Derfor det viktig med moderne svar og moderne løsninger på de utfordringene vi står I.